Jeg heter Gilbert. Jeg er kanskje verdens mest eggallergiske. Å være Gilbert var noen ganger sært nok, men å bli spybert, det var helt umulig. Så da mamma fikk seg en ny jobb, så fikk jeg en ny sjanse på et nytt sted. Hei. Vi skal feire bursdag. Ja, men det går ikke, Gilbert. Vi skal jo resa. Jeg kan være hjemme alene. Hva? Jeg får uansett ikke noe barnevakt nå. Vi kan spare din syster, da. Doris? Vet du hva? Vi skal skikkelig hjemme alene-fest. Du husker at han er allergisk mot egg, ikke sant? Hva er det egentlig med Doris? Sånn! Så vondt er det! Hun er ensom og... Her er jeg. Og her er du. Noen bestevenner, liksom. Du må ikke gå i den bursdagen, vet du. Jeg skal i den bursdagen. Kan du ikke ha med en eggefri kake av det? Ja, du er... Jeg skal på trening! Løgn og bedrag, Gilbert. Det er det verste jeg vet. Det er godt å bare egg og sukker. Monstertryne! Hvis tante Doris ville ha krig, da skulle hun få det. One, two, three. Har du klikket for deg? Du vet ingenting om høna mi.